CRISP er et senter for bærekraftig fangst. I 8 år har deltakerne i CRISP utviklet nye, smarte metoder og teknologier som bidrar til det grønne skiftet i fiskenæringen, og samtidig vil bidra til økt lønnsomhet for næring og industri. I forskningsarbeidet har vi sett på alt fra utfordringene ved å finne den rette fisken å fange, overvåkning av fisken og fiskeredskapet under fangstprosessen, frem til hvordan fisken behandles etter fangst. Et av områdene vi har jobbet med er å gi skipper på fiskebåt bedre verktøy når han skal velge å ta en fiskestim eller ikke. Dette gjøres med en rekke forbedringer på allerede eksisterende fiskeletingssonarer. En slik forbedring er å lagre data som sonarene samler inn. Videre lages det rutiner for kalibrering og programmer for dette inne i sonarene, slik at målingene blir mer nøyaktige, og at målinger med ulike fartøy blir sammenlignbare. Tidligere kunne fiskerisonarene bare måle arealet av en stim og bruke dette til å konvertere til biomasse. Fiskeskipperen måtte så videre bruke fargeskalaen og egen erfaring for å bedømme størrelsen på stimen. Snart kan de samme sonarene både måle tetthet og estimere volum, og dermed beregne korrekt stimstørrelse. Her har en også utført betydelig arbeid på måling av ekkoet fra fisk sett sideveis. Dette har tidligere vært ukjent terreng. I tillegg arbeider vi med å forbedre visuell fremstilling. Dagens sonarer samler inn store mengder data som må prosesseres og vises i samtid for at skipper skal kunne ta rett avgjørelse i valg av stim. Vi har også jobbet med å bruke multifrekvens- og høyoppløsningsbredbåndsmetodikk for å se til siden, og faktisk måle størrelse på enkeltindivider inne i en fiskestim. Her gjenstår det enda noe arbeid med svingerplassering og programvare. En utfordring er å finne rette stimen å fange. Men CRISP har også brukt akustiske metoder for å overvåke fiskestimen under selve fangsten i ringnotfiske. Målet er å få en vurdering av stimen i en så tidlig fase at det fortsatt er lov å slippe ut uønskede fangster. En notsonar utviklet under CRISP, kalt SN90, er spesielt godt egnet til overvåking av stim og not under notkast. I CRISP har vi også utviklet transpondere som kan festes i grunnen av nota og gi informasjon om posisjonen av not i forhold til fartøy og stim. I slutten av snurpingen kan støy fra båten forstyrre sonarmålinger. For å kunne overvåke fiskens atferd på innsiden av nota, har vi utviklet en overvåkingsprobe som skytes ut i nota med hjelp av luftkanon. Proben er utstyrt med stereokamera og oksygensensor, og gir informasjon om fiskens størrelse og art, atferd og omgivelse. Denne informasjonen er viktig for å sikre verdifulle fangster der fiskens velferd blir ivaretatt. En annen nyvinning er bilder og video fra trålen som kan brukes til å redusere bifangst og forbedre informasjon samlet inn under forskningstokt. Dette er blant annet opplysninger som ligger til grunn for bestandsberegning og rådgivning. I CRISP har Kongsberg Maritime Simrad utviklet et overvåkningssystem som sender video fra trålen til styrehuset i samtid. Deep Vision er et stereokamerasystem som tar bilder av alt som passerer i en trål. Bildene fra fotoboksen Deep Vision blir lastet ned og lagret etter hver trålhall. En operatør identifiserer art og peker på fisken i stereobildene. Lengde regnes automatisk. Deep Vision-bilder kan også vises i programvare for å verifisere art under tolkning av akustisk data for bestandsovervåkning. Store fangster fører ofte til at kvantum overstiger produksjonskapasitet. Dette fører ofte til at sekker kan sprenges, med uheldige konsekvenser som utilsiktet dødelighet. Et fangstbegrensningssystem er utviklet i CRISP-prosjektet. Ved bruk av sorteringsrister i kombinasjon med systemet, er det fare for at fisk som står ved ristene vaskes ut i overflaten. I prosjektet har vi derfor arbeidet med å finne løsninger som størrelsesselekterer og slipper ut undermålsfisk mer effektivt enn sorteringsrister. Forsøkene viste en klar forbedring i seleksjonen med denne sekken enn risten som er mest brukt i flåten. Målsettingen vår har vært å skape en utforming som kan bli en standard for selektering uten rist i fremtiden. CRISP har også sett på tiltak for å forbedre kvaliteten på trålfang av fisk.
Vi har undersøkt hvordan kvaliteten kan forbedres ved å se på hvordan tauetid, størrelse på hal og ombordtaking påvirker overlevelse og kvalitet. I svømmetunnelen vår har vi simulert behandling og påkjenning på fisk som er lignende det som skjer i trålen. Skånsom behandling av fisken gir hvit og fin filet som oppfattes som god kvalitet. Dette er målt både med sensorisk vurdering og med instrumentelle metoder. I CRISP har vi utviklet teknologi og praksis som gjør at fisken kan holdes levende gjennom fangst og ombord. For eksempel er det utviklet en ny lagringstank for levende fisk ombord. Dette gir grunnlag for velferdsmessig bedre behandling av fangsten, kontrollert slakting og dermed også bedre kvalitet. Dette er den nye måten å fiske på, og vårt bidrag i framtidens fiskerier. CRISP har vært et senter for forskningsdrevet innovasjon, finansiert av Norges forskningsråd, der bedrifter og forskningsinstitusjoner har jobbet sammen for økt innovasjon i fiskeflåten. Universitetene i Bergen og Tromsø har vært ansvarlige for veiledning av doktor- og mastergradstudenter. CRISP har utdannet flere unge, dyktige rekrutter til norsk havforskning, fiskeriforvaltning og sjømatindustri. I CRISP har bedriftene Simrad, som en del av Kongsberg-gruppen, Egersund Group, Scantrol, Deep Vision og Nergård Havfiske jobbet sammen med Havforskningsinstituttet og Nofima for å gjøre fiskeriene smartere.